Jeg husker da jeg var cirka 7 år gammel. Da kom jeg forbi farfar en dag, og så så han ned på meg, og så sa han: «Du blir nok en fin fyr du, Harald, men nobilmann, det blir du nok aldri.» Jeg er nok fremdeles ingen bilmann, men jeg er veldig interessert i mennesker, og Møllergruppen består av mennesker. Ikke biler, det er noe vi selger. Altså, min far, som jo har jobbet godt i korridorene i Møllergruppen hele sitt liv, han er nå 82 år, han er fremdeles på jobben. Og hver dag når han er på jobben, så må han ned forbi i gangen for å se hvor mange biler vi solgte i går. Han har en utrolig sans for detaljene, for virksomheten, for bilbransjen, for bilene, for produktene. Og det engasjerer han. Et godt eierskap for meg er å gi dyktige folk den tilliten de trenger for å gjøre jobben sin. At medarbeidere ikke behøver å spørre sjefen sin, men de har fått den tilliten som trengs til å tenke selv. Møllergruppen er jo blitt et stort selskap, og vi er jo blitt også et internasjonalt selskap. Selv om jeg er ikke sikker på om vi i hodene våre er blitt internasjonale ennå, men det er i hvert fall noe som vi prioriterer veldig høyt. Vi er store i Norge. Vi har virksomheter i Sverige, og vi har veldig mye som skjer i Estland, Latvia og Litauen. For meg, da jeg kom inn som styreleder i 2003, så var kanskje den største oppdagelsen var kulturen, altså møllkulturen, som det heter. Den er helt unik. Jeg tror det er så verdifullt å ta vare på hverandre, inkludere hverandre, tenke på kundene, ha entusiasme i seg hver dag, hjelpe de som kanskje ikke har dagen. Jeg vil gå så langt som å si at det er et slags kjærlighetsforhold mellom eieren og denne kulturen. Jeg kunne nok ikke jobbe med noen som ikke var åpen og ærlig med meg. Det er et av kriteriene for å være en god medarbeider. Og for å være en god leder, ikke minst. Som min daglige leder sier, en beslutning du ikke kan reise deg opp i kantina og fortelle om, den skal du ikke ta. Alle de lederne jeg har hatt i løpet av 10 år i Møller har vært åpne og ærlige. Og det er det som gjør at jeg er også åpen og ærlig mot mine medarbeidere. Første gang jeg tog hjem med meg papperna om vår värdegrund, då visade jag upp det för min sambo. Hon läste också igenom det. Och några veckor efter det så hade vi ett litet gräl. Och då sa hon att öppen och ärlig, Branko. Och min reaktion på det hela var att hon har verkligen tagit till sig det här. Jag tror att det smittar av sig. Det är en bra värdegrund. Hvis du är initiativrik så blir du plukket opp. Du blir brakt videre, du blir løftet opp og gitt muligheter som du ikke ville hatt andre steder. Jeg skjønner at jeg tar initiativ når vi har jättemycket å gjøre, og vi kan fortfarande hjelpe kunden direkte. Av og til så kan man være litt i tvil om kunden er helt fornøyd, og da kan det være veldig lurt å spørre om det, ikke bare snu seg og håpe det går bra. Å være initiativrik betyr ofte å møte kunden på halvveien, så de føler at de har blitt hørt og ivaretatt. Ma mängin vabal ajal võrkpalli ja kõik enamus minu võistkonnakaaslasi sõidavad Volkswageniga. Ma teen ka seda vabast ajast. Det jeg i hvert fall har lært når man jobber i Møller er at det lønner seg å stikke hodet litt ut, og så tar man initiativet, så får man faktisk en belønning for det. Jeg blir tatt veldig godt imot av lederne mine. Det kan hende at noen ganger så trenger jeg hjelp med noe, og så får jeg den hjelpen jeg trenger, så kan jeg utføre den jobben. Min jobb som markedsjef er det samme som å være en skismører. Det handler om å legge forhold til rette for at de andre skal bli gode, men jobben må gjøre det selv. Møllergruppa klienter oppmerksomhet er tikpat svarig ka oppmerksomhet mus starpa.
draugu starpā, kad mēs esam apmierināti viens ar otru radinieku starpā, jo bieži vien šis klients kļūst ne tikai par mūsu draugu, bet arī par mūsu radinieku, jo mēs ar viņu strādājam kopā varbūt gadu desmitiem. Det handler om å være interessert i folk på en måte. Kundene vil jo bli sett, akkurat som vi ansatte vil bli sett. Det er jo mye av det det handler om. Aš ir mano kolegos dirbome Lietuvoje mjøleryje. Atėjus krizė Europoje, turėjome galimybę persikelti į Norvegiją ir tęsti darbą čia. Jag tycker Møllerbilgruppen ger väldigt tydlig information och jag tror att de vill att vi också ska vara väldigt tydliga med våra medarbetare också. Jag är vuxen upp med bara gutter så jag måste alltid vara tydlig för att bli hört så det är inte något nytt för mig. Nepārprotams priekšmanīgi nozīmē to, ka mēs vienu teikumu nepasakam 5 minūtēs, bet pasakam 15 sekundēs un ieklausamies viens otrā. Tydlig för mig är när någon säger vad den personen tycker eller tänker. Det är tydligt. Jeg opplever at det er absolutt rom for å ha egne meninger. Jeg har veldig sterke meninger og tror det er det som har blitt lagt merke til hos meg. Det som gir gode resultater er en motivert, god organisasjon som alltid strekker seg etter nye mål. I denne bransjen er det så mange som er så sultne hele tiden at hvis man ikke er sulten så blir man spist. Grunnverdiene våre er både fundamentet og kompasset for å nå våre mål. Skal vi lykkes, må vi ha motiverte og inspirerte medarbeidere som er trygge på grunnverdiene, gjør gode valg og skaper fornøyde kunder. Grunnverdiene er derfor ikke bare kjernen i vår kultur, men også de lille ekstra som skaper et konkurransefortrinn. Vi har to overordnede strategiske mål de neste årene. Vi skal fortsette å vokse fornuftig innenfor bil, og vi skal vokse sterkt innenfor eiendom. Store deler av veksten på eiendom må skje på områder utenfor bil, fordi vi ønsker å skape en bedre motvekt mot konjunktursvingninger. Det å være ledende betyr for oss å være best på kundetilfredshet og bygge ut vår posisjon i servicemarkedet. Samtidig skal Volkswagen være nummer én, både på personbil og på nyttekjøretøy. Audi skal være størst i premiummarkedet, og Skoda skal fortsette sin vekst og markedsandel innenfor våre markedsområder. Klarer vi dette, skaper vi også gode resultater, og vi blir ledende. Det vi som skal gjøre er å ta hand om kundens bil og ta hand om kunden. Og det er vi best på. Vi har en ambisjøs strategi at tenker du stort, så kommer det bli best. Som hele gruppe i e-smerket er en väga tähtsad ja huvitavad minu jaoks. Ja ma tahan neid kindlasti oma töös kasutada ja teid tundma õppida. Jeg liker at hele firma har store ambisjoner, for det gjør jo at også jeg kan komme videre med mine ambisjoner. Det er mye lettere å jobbe med og for et produkt som du føler noe for. Man føler ikke så mye for Ford. Man føler ikke noe for Toyota, man gjør jo ikke det. Mens Volkswagen og Audi, du kjenner det, at her er det noe.